jeg gjør sånn. Tror jeg skal gjøre det. Vigdis sier han Dale, innimellom han. Hva er det for et kunstverk du har laget nå? Nei, altså, jeg synes jo disse garnene er så vakre, og så har jeg sagt at hvis de skal kaste det, så må de si fra til meg. Og så trodde de jeg mente det er bare veldig gamle garn, og sånn. Så de sa ikke fra til meg, så var jeg tilfeldigvis ned på brygga en dag, og så er de holdt på å rydde seg, men ja, verden skal dere kaste det der. Og da hadde ett lastebillass allerede gått til grinnene avfallsanlegget, bare sånn, hva? Og så sa jeg det at, nei, men... Kan ikke jeg få det da? Så bare lo de av meg, tenkte jeg, hallo, ikke sant, hun er der som skal ta vare på det. Og så sa jeg at, ok, men dere sparer jo da utgiftene til grinnene, for det veier jo masse dette her, ikke sant. Ja, det var jo et godt argument, så bare når bilen da, så fylte vi bilen med de siste, sånn, så bare styrte bilen rett opp igjen, så bare så dumpet alt her. Dette her er ordentlig tråler. Dette er gamle, jeg kan ikke nok om det, men jeg skal finne ut. Dette her er en gammel tral, som er en type masker som visst nok ikke er lov å bruke lenger. Men de farvene, det er jo så flott, og de veier kjempe mye da. Dette er lange svarte greiene, hva er det for noe? Nei, det tror jeg er en, det tror jeg, eller om det er en sillenot, ja. Det er jeg ikke helt sikker på. Så jeg, når jeg først har hengt alt pent, så skal jeg få noen til å komme og fortelle meg hva er hva her. Er du hoppet veggen bak der, da? Ja, det er også noen sillegarn, men det er visst nok noen torskegarn her og sånn, men jeg kan ikke forskjell på dem. Jeg er allerede forløpig. Jeg skal bli ekspert. Og så har jeg ryddet litt opp litt og hengt opp, så nå ser man jo hvor fine de egentlig er, for da lå de bare. Så nå tror jeg det er noen som lurer på om de kanskje kunne få tilbake et garn eller noe sånt som dekor, og da har jeg sagt at det skal de få lov til, men da skal de se meg inn i øynene, og så skal de si ja. Det er i grunnen veldig lurt å ta vare på de gamle tingene, og de kan være veldig vakre. Da skal du få lov til å få tilbake et garn. Hvis det er noen som kan litt om diverse fiskeredskaper, for å si det sånn, ja. Da er det bare å komme innom i... Ja, nei, men de kan jo det nede på brygga som jeg har hengt opp nå. Så får jeg nok hjelp til å si hva som er hva. Men dette burde jo hengt på brygga, ikke her ved et privat hus. Nå ser det ut som det virkelig eneste sted i havnet hvor bor noen som er relatert til fisken helt tatt. Men da kan du si at dette burde jo ha jeg tatt vare på, fordi at kanskje en dag så kunne dette være en del av en dekor hvis det at man får til et museum for fiskeredskaper, for det, det er jo så flott. Altså ikke bare fiskeredskaper, men et Nevlingland museum burde komme. Så en dag kanskje det går. Da går det dit. Ønsker lykke til, Vigdis. Takk.